Jeg har en datter som ble syk, fikk konstatert en kreftdiagnose og var syk i noen år, og dessverre så døde hun etter noen år. I den forbindelse så var jeg mye i kontakt med Barnekreftforeninga, og ble klar over den jobben de gjør for unger som er syke, og for å på en måte være med og bidra på, til å få flere unger friske. Så jeg har lyst til å gjøre en jobb rundt det. Og i den sammenhengen så ble jeg klar over hva Team Rynkeby, hva det er for noe. Og søkte om å være med der i 2014 første gangen. Jeg ble med der og har egentlig siden det stort sett vært med hvert år. Hadde noen pauser innimellom. Ja, Team Rynkeby er jo et veldedighetssykkellag. Vi samler inn penger til Barnekreftforeninga og til forskning på barnekreft. Det er artig å være med på Team Rynkeby, for du ser veldig de folkene som er med i lammet hvert år, de som er med på laget. Det er folk som er trivelige, og jeg bruker å si det er folk med store hjerter. De gjør og jobber for en god sak, og det laget, i og med at de folkene som er der er, som jeg sier, med store hjerter, de ønsker å lage god stemning rundt seg, de ønsker å bidra, de ønsker å hjelpes til. Så det er bare trivelig og bare gøy og når vi fer på de her turene. Den følelsen man har når man kommer til Paris, man er kjempeglad og lykkelig etter å ha syklet alle etappene og står der. Men du får en sånn der, litt sånn der tomhetsfølelse etterpå. Plutselig du har levd i en boble i en uke, der du bare har konsentrert deg, sittet på sykkelen og konsentrert deg om det som skjer rundt deg. Og maten har blitt laget, at du har gått til dekket bord. Og du har liksom, du har ikke hatt noe særlig bekymring, annet at du skal sette deg trø til at du er fremme. Så kommer du frem til Paris, så er det plutselig, det er over liksom. Hva skal man gjøre nå? Så du står opp den dagen etterpå, så hvor er sykkelen? Vi må ut og sykle liksom. Du får en sånn ordentlig tomhetsfølelse. Samtidig som du er veldig glad og lettet over at jeg er kommet i mål. Det er en fin tur. Kjempefin tur.